Hei, og velkommen tilbake til Jompas Fantasy Premier League oppdatering. Og tusen takk for at dere minnet meg på å komme ut med en video. Jeg har vært litt busy, så jeg har ikke fått tenkt så alt for mye, så jeg må tenke her nå i dag sammen med dere, samtidig som vi gjør det her. Men vi tar først en kikk på hvordan det gikk i forrige gameweek. Da var det en dobbelt gameweek både på Everton og City. Og da selvfølgelig fikk jeg rett i at Bernardo Silva kom til å spille mye. Jeg fikk ikke rett i at det var smart å cappe Sané. Det ble 59 poeng. Average var 65. Oh my god! Det var mye miss. Bra bytte som vi gjorde, det var å få inn Ederson i mål. Fikk i hvert fall litt ekstra poeng der. Wan-Bissaka, Trippier tok poeng. Liverpool skuffa nok en gang. Det er liksom, det er litt sånn smårusk der. Skulle jo da selvfølgelig hatt på Doherty i stedet, men sånn er det. Bernardo Silva fikk jo faktisk skal se, history. Fikk spille 90 minutter begge kampene. De vant 3-1 og 2-0, og Silva var ikke med på en dritt. Unormalt. Sané også ble spart hele første kampen og fikk kun 58 minutter. Fikk ett poeng på kapteinen min på en dobbelt gameweek. Så det var en ordentlig dritt, altså. Lorente leverer. Fikk bare 30 minutter, men fikk seg en assist. Det er vel ikke et safe kort å ha Lorente, egentlig, men det var en longshot, og vi greide selvfølgelig ikke han på banen når han dro 12. Så overall her da, på Gameweek History, så gikk jeg fra 52.000 plass og 27.000 plasser ned til 79.000 plass. Det var ikke bra. Disse rundene her har vært dårlige, altså. 3,7 millioner av 6. Vi må gjøre noe smart, og det får vi se litt på etterpå. I ligaen vår datt jeg ned til sjetteplass, og her er det noen som har tatt noe veldig med poeng. Storfavoritterne, 112 poeng, leder nå med nesten 70, 69 poeng. Herman Diseth dro 79, Storm 78, Frank Lassens venner 78, og kom der opp, han mister Sigurd Fonstad. Og Team Wollestar, Fredrik Østvik, kommer opp fra nowhere. Er det noen store andre summer her? Vi har 100 poeng her på The Devil's Dumplings med Kato Myrskjærskogen. Yes. Vi så i mitt lag, ræva som det var. Så tar vi da, har vi mest poeng her på storfavoritterne, så da tar vi han til slutt. Storm, 78 poeng. Traff her ganske bra i forsvar, og hadde cappa Hazard. Ja, det. Selvfølgelig. De som har Hazard, hadde jo antagelig cappa han. Ja, får ikke sagt så mye på det her sånn. Du har faktisk kun én City-spiller, selv i den dobbelt gameweeken, men jeg tenker sikkert på at de vil få en blank etter hvert.
som man kanskje må gjøre noe med. Eller i hvert fall benke en runde. Lønnsø har litt spillere som spiller hele veien. Brenden FC, 79 poeng. Gå på noen sånne smeller. Cap på Aguero. Fy faen, altså. Det er der du skulle. Tre goller. Han gjorde jo ikke mye ut av seg neste kamp, da, men... ja. Men her er det Sané og Aguero. Så det var, har plass til. Det er ganske bra lag her, altså. Liverpool bakover er jo vært ganske bra. Tror United bak kan bli bra. Har du to United fremover, to City forover og Salah. Og dette er jo ikke hvem som helst. Dette er jo de mest sentrale på United. De mest sentrale på City og den mest sentrale på Liverpool. Sigurdsson, litt spennende med Sigurdsson om... han er god, men altså det Everton-laget, det liker jeg ikke, altså. 1, 2, 3, og det har ikke noe med at jeg er Liverpool-fan. Det går litt tid imellom hver gang han drar litt poeng. Jeg ville vurdert han litt. Storfavorittene, kjørte triple captain, ja. Er det mulig å ha så jævlig gull i ræva? Eller dyktighet, da. Det kan jeg jo... traff på Sterling. Fikk 10 i første der. Og Aguero. Rashford, Ings kjørte du. Det hadde jeg lyst til også. Nå er han jo da skadet igjen da. Han er usikkerheten selv altså. Men han er jo notorisk målscorer. Har jeg ikke gått på den og kastet ut Philip Andersen enda heller. Men laget ser greit ut. Nå kommer vel han snart tilbake også. Dign. Det var sikkert smart å spare der. Faktisk, han har jo gått på noen smeller. Også minus 1, minus 2. Og så da fikk han ikke spillet. Nå fikk han 1 poeng bare. Men ok, da har du brukt triple captainen din. Den skal jeg spare litt i randet. Jeg håper jo på en trippelrunde med Chelsea og dra inn på Hazard der på triple captain. Så jeg holder han litt. Hva gjør vi denne runden da? Først så tar jeg bare da og ser hvordan skal vi spille. Og da... altså, Eders... altså, City... skal spille mot Chelsea. City må jo vinne for å være med. Chelsea har jo store muligheter til å score på Ederson. McCarthy, Southampton. Er det ikke Southampton? Jo. Mot Cardiff. Cardiff skårer antagelig ikke. Det blir fort en 6 poeng her. Men Ederson kan jo fort få mye skudd på seg, eller det kan jo McCarthy også, egentlig. Kanskje vi skal gjøre sånn. Wan-Bissaka mot West Ham. West Ham er jo ikke så gode nå heller. Tror vi må... her sånn virker det som vi har mye bra spillere egentlig, altså. Til neste runde, jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre noe bytter denne runden, heller spare opp til et dobbeltbytte. Jeg tror vi tar av Lorente. Ja.
Kolasinac spiller jo wing mest i Arsenal, da. Jeg har nesten mest lyst til å ta ut Trippier, ei Wan-Bissaka. Hvem skal vi hive på hvis noe skjer? Sala har jo vært helt ute av form nå. Men det er han vi capper. Og så tar vi Rashford. Eller Pogba får jo skyte mye, altså. Mot det derre Fulham-laget. Jeg tror vi gjør sånn, ja. Pogba der, og så tar vi visekaptein på Salah. Det er så mange som kommer til å kjøre Salah. Og hvis vi skal knappe inn lite grann, så må vi tenke litt utenfor boksen. Ta noen sjanser. Ligger du høyt oppe, så bør du jo kanskje bare safe med Salah. Jeg tror ikke det er så mange som capper noe på City mot Chelsea. Det kan gå begge veier, men City tar nok den kampen der. Det er hjemme for City også. Det her, de er eneste. Pogba og dem, de er borte. Men Pogba skyter veldig mye. Det er i hvert fall sånn jeg legger opp til det her, sånn til å begynne med. Skal vi se. Runden etter, det er 22., 23., 24., ja. Vi må begynne å tenke det å få inn på Leicester-spillere òg. Skal vi se, har vi på watchlisten kanskje her? Pereira, for eksempel. De har en trøblete kamp nå mot Spurs, og så begynner jo et kjempeprogram for Pereira. Så neste runde så må vi få han inn. Og åssen er det for Tottenham? De skal ha Burnley, så et par vanskelige. Og Tottenham med de skadeplagene de har. Tror Tottenham kan slite litt framover, altså. Hva er det vi kan dra opp av hatten foran der, da, med 5,6? For Lorente er jo ikke det. Han vil jo forsvinne etter hvert. Vi har litt penger i banken nå, men det kan vi gjerne bruke på noe annet. Da skulle vi jo gjerne gått til Ings. Newcastle. Newcastle har et greit program framover. Men de har jo også skaffa seg han Almiron. Det er jo flere nye spillere nå rundt omkring. Iheanacho får vel kanskje ikke spille fra start. Watford. Hvis vi bare tar Newcastle her. De har jo kjøpt noen nye spillere. Men er det Muto som er han? Nei, det er det ikke. Nei, nå har vi på maksprisen, ja. Almiron, han er 6 blank.
fikk ikke spille første kampen, er midtbanespiller. Vi har vel ikke så mye å bytte. Lurer litt på å bytte Bernardo Silva også etter hvert, da, fordi City går jo på noen blanks også. Men jeg tror det er smart å bare ha et dobbeltbytte til neste runde, altså. Bernardo Silva har faktisk tatt mer poeng enn David Silva. Men selvfølgelig en dobbeltrunde, så greier han ikke det. De Bruyne, 9,7, han har jeg lyst til å få inn på, altså. For han skyter mye. Spilte 28, spilte 90, spilte 64, 87. Han har ikke dratt poenget enda. Vente litt med å bytte inn. Må vente til City får. Nå er det runde 26 mot Chelsea. Og så 27 er blank. Og så skal vi jo ut i noen cupkamper også etter hvert. Men jeg har litt trua på at jeg kommer til å prøve å jobbe inn han, altså. Så får jeg heller gå litt ned på noe andre. Men jeg tror jeg gjør ikke noe nå. Og så får dere ha lykke til, og hvis dere er helt uenige med hva jeg sa, så si fra. Vi ses. Ha det godt.